folkens, og hjertelig velkommen til denne videoen. Jeg spurte dere på Snapchat når jeg var i Thailand om dere ville ha en Thailand haul eller Thailand innkjøpsvideo. Og jeg sa det at jeg kom til å lage en når jeg fikk 3000 screenshots. Jeg fikk 3000 screenshots, jeg fikk over 3000 screenshots. Men siden det er så stor forespørsel, så tenker jeg, ok, jeg kan gå deres vei en gang. Ja. Ja. Dette var jo ikke en ferietur, så prioriteringen min var ikke å shoppe. Vi hadde en dag, siste dagen, hvor vi shoppet. Så jeg har ikke kjøpt så sykt mye, men jeg har kjøpt litt. Så vi sier skjerp! Så det første jeg har lyst til å begynne med er jo klærne. Den genseren her har dere sikkert sett meg bruke uhyre mange ganger. Det er en helt vanlig bomullsgenser med høy hals. Jeg elsker den genseren her. Jeg bruker den hele tiden. Jeg måtte hente den ut fra skittentøyskurven. I love it! Neste genser er det faktisk kattegrupp som fikk meg til å kjøpe, for jeg ble ganske usikker når jeg så den. Jeg synes den var fin, men jeg føler ikke at jeg er typ person til å gå i sånn her type ting. Nå bare, du kommer til å se bra ut med den her, sånn, hva faen er det, hva slags ord var det han brukte? Sånn er ordentlig da, ren og fresh. Men det er også en høyhalsa genser. Den er så høy liksom. Men jeg bretter den jo ned da. Og den er ganske lang, og så er den ganske tynn på midjen. Nå har jeg brukt den da, sånn at hvis jeg vasker den, så går den liksom inn på midjen da. Så den er veldig sånn form, altså den tettsittende, den liksom, altså den sitter inntil kroppen min da. Så den er veldig god, den er sykt behagelig og myk. Jeg elsker fargen, jeg har fått så jævlig dilla på grå for tiden. Grå, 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 grå. Det er faktisk ting nummer tre. Jeg kjøpte meg 5 par med sokker. Men jeg ble sykt skuffet, fordi jeg trodde det kom til å være hele sokker. Men det her er sånn ballerina-sokker. Men det funker. Neste ting på lista er den buksa her. Og den bruker jeg jo basically hver dag jeg er hjemme. Det er sånn treningsstoff. Men buksa er, altså det er en joggebuksa. Altså den er stor liksom, så jeg mener. Så den er liksom chill. Det er ikke treningstights liksom. Selv om, men det er samme materiale som en treningstights. Jeg bare elsker stoffet på den her. Den er så snykk. Digg, og så er den veldig fancy. Den her er grå. Hva er den med å grå? Fy faen. Men den er veldig fin, og så er den, ja, den er sykt digg å gå i. Og så er det sånn her strikk nederst. Jeg elsker jo når bukser har sånn strikk. Neste klesplagg er den her. Den har dere også sikkert sett litt på Instagram. Og jeg filmet litt på Snapchat med den videoen her. Nei, med den toppen her. Elsker den. Det ser ut som jeg har boobies, for en gang skyld. Den er dritkul, og den er sykt lett å ha på seg. Den sitter godt. Den var billig as fuck. Jeg husker ikke hva noen ting av det her koster, så det er ikke noe vits om å si hva det kostet. Og ingenting av det jeg kjøpte der av klærne har vært på en sånn typisk H&M eller Cubus eller noe. Nest siste plagg er den her, og den er så sykt digg. Det er en kosegenser, så den er sånn, åh, den er sånn myk. Elsker den. Fettegenser. Ja, hva skal jeg si om den? Den er hvit, og det er liksom det jeg synes er så teit med folk som lager sånn innkjøpsvideo. Bare sånn, ja, den er hvit her, og så har den en hette, og så har den glidelås. Ja, takk, jeg ser det. Jeg merker det nå, men hvis man ikke sitter og sier det, så blir man jo bare sittende sånn. Siste klesplagg er en hoodie, og jeg synes den er så søt. Men det som er negativt med den her, er at den klør så jævlig mye. Så hvis jeg skal ha den, så må jeg ha en sånn hvit eller svart polo-genser under. For at den ikke skal klø. Men jeg elsker den genseren her. Den har sånn spesielt mønster. Det er sånn, er det blomster? Hva faen er det her? Jeg vet ikke faen hva det er for meg. Men jeg liker den. Jeg synes den er veldig, veldig kul. Jeg merker at jeg har blitt litt jentete. Jeg har blitt litt sånn rosa-hvit. Grå. Siste dagen vi var der, så var vi jo på et sånt marked. Sånn billigmarked. Så da kjøpte jeg så sykt mye sånn billig dritt. Det første jeg kjøpte, det var en sånn ledning. Dere vet, når dere har hatt en ledning for lenge og skal lade mobilen, så går det sånn bling, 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 bling. Fordi den får ikke nok strøm. Så det skjedde jo med min telefon. Og den her betalte jeg, tror jeg, 150 kroner for. Det er den dyreste gjenstanden jeg har kjøpt der nede. Det sugde skikkelig dritt, fordi jeg alltid har hatt lyst på en litt sånn kul lader. Men det fikk jeg jo ikke. En annen ting jeg også kjøpte på det markedet, og som jeg har hatt lyst på ganske lenge, er en sånn her som iPaden står i. Så den kjøpte jeg basically for å ha på flyet da. Så jeg kunne sitte og se serier uten å holde iPaden, for det måtte jeg hele turen ned. Det var så slitsomt. Og det var så slitsomt! Nei, det var ikke slitsomt. Men det er litt lettere å ha en sånn her da. Den aller første dagen jeg var i Thailand, så kjøpte jeg den lommeboka her, for jeg trengte en lommebok. Fordi jeg merket det at jeg betalte veldig. Altså greia at vi tok ut cash før vi dro til Thailand, sånn at vi slapp å betale med kort. Fordi jeg synes det er jævlig scary å betale med kort i utlandet generelt. Så derfor så kjøpte jeg en lommebok, og så hadde jeg cash oppi der. Så nå har jeg litt sånn små mynter oppi her da, så det er litt gøy å ha. Det er drittkvalitet, det koster ikke 100 kroner engang, og den er skikkelig sånn. Men den har fungert fint hittils, og den ser ok ut, så
Why not? Så har jeg to ting her som jeg tror dere driter langt faen i, men jeg tar med det jeg husker. Jeg har sikkert kjøpt mer der, men jeg husker ikke alt jeg har kjøpt. Men jeg kjøpte babypudder, fordi jeg har brukt babypudder så lenge nå, som sånn translucent powder. Men nå har jeg kjøpt ordentlig pudder, men det driter dere i nå. Men det har jeg ikke kjøpt i Thailand, det kjøpte jeg i dag faktisk. Men det er babypudder og wipes, fordi vi gikk hele tiden og bare tørket oss på hendene, for det var så mye bakterier der nede. Så wipes, og brom wipes faktisk. Så kommer det jo til en liten funny historie da. Jeg og Kristine, vi fant jo Sephora og syntes at det var veldig chill. Så vi gikk rundt der i en time og fant produkter som vi ville ha. Så kom vi bort til kassa, Kristine har tatt med seg feil kort, og kortet blir avvist, så hun får ikke kjøpt en dritt. Jeg er litt funny å tenke på nå, men det var ikke så gøy for henne da. Men jeg vil kjøpe henne da. Så jeg vil kjøpe meg en primer fra NYX, og dette her er Anti-Dull Skin Color Balance. Merker ikke noe forskjell på den og den grønne jeg har, men ja, det funker nå. Jeg kjøpte også fra Tarte i farge en leppestift, en som blir matt, i fargen rosé. Rosé, jeg har ikke peiling på hvordan man uttaler det, jeg kan ikke sånn. Men den er veldig fin, den er veldig litt oransje, heller litt der mot dit, ja. Så jeg er ikke så fan av det, men det funker. Og så har jeg, tror jeg, fått meg en nytt favorittmerke. Håper ikke hun har testet på dyr, men jeg har kjøpt fra Kat Von D. Kat Von D er en dame som jeg elsker overalt på jord. Jeg synes hun har sykt bra verdier, og jeg har følt henne i mange år. Så kjøpte hennes foundation, det her har jeg vist i en vlogg. Men for dere som ikke har sett hele vloggene mine, så kjøpte jeg meg en foundation. I love this! Det eneste er at den er veldig tjukk, fordi den er kjent for å dekke tatueringer og så videre. Men så jeg ble veldig tørr av den, så jeg må liksom ha sykt mye setting spray. Prøv å blande inn den her med fuktighetskrem, og da blir det mye bedre. Så make-up guru tips. Sikkert helt vanlig, og sikkert mange make-up guru som sier det, ja. Kjøpte også concealer. Det her er den nest hviteste. L3 Warm heter den. Jeg har lenge lett etter en concealer som er sykt lys, men jeg vil ikke kjøpe den som er helt hvit, fordi wow. Så kjøpte jeg en eyeliner, og det her er seriøst den beste eyelineren jeg har vært borti. Den er super lett å påføre med, og den er tynn, og den bare, så jævlig bra. Det er så merkelig for meg å sitte og snakke om sminke her nå. Jeg har lite strøm, så jeg blir litt stresset. Yes, og det var sminken. En annen ting jeg har kjøpt er Reese's Peanut Butter Chocolate. Jeg har aldri i hele mitt liv smakt peanut butter, men fy f***. Hvertfall med Reese's, jeg synes det er dritdigg. Jeg vet. Neste ting jeg har kjøpt er en ting jeg har hatt lyst på veldig lenge, og det her er en sånn katt. Jeg søkte opp hva det betyr. Den her har venstre hånda som går sånn. Det betyr at jeg kommer til å få bra med fortune. Altså jeg kommer til å få masse penger og lykke innenfor bla bla bla. Mens hvis det er høyre hånda, så har du good luck in life da, generelt, mens det her er penger. Så det er sånn. Yes, want money flow. YouTube money flow, cash money flow. Ja, så det var det. Og så kjøpte jeg meg en fake Daniel Wellington klokke. Ja, den var kul. Den kostet meg 27 kroner cirka. Fungerer strålende. Den går enda. Er klokka 10:30, eller 43. Ja, så den går. Hatt den i litt over en uke, funker enda. Super nice, er veldig bra. Nest siste ting. Nei, vet du, jeg viser mobilen først. Jeg kjøpte mobildeksel. Er det irriterende at den vises der? Ja. Jeg kjøpte meg mobildeksel og sånn her i Marble. Jeg har fått stille av på Marble, jeg elsker det. Tilsammen kostet det her ca. 150 kroner. Jeg elsker dekselet, bra kvalitet. Popsocket, vet ikke hva det heter en gang, jeg. Men synes ikke nice, love it. Jeg kjøpte også det samme i cover til Mac'en, så nå har jeg, ja. En ting jeg ikke skjønner er at jeg har fått sånn vifteting her under, og den har ikke vifter under her engang, så det er jo veldig strange. Det var i hvert fall innkjøpene mine, dere. Som sagt, kamera holder på Donforstrøm, så jeg håper jeg får sagt ha det. Gjerne også doner ved å skrive NMS Nelly til 26606. Da vil du være med å hjelpe til med å bidra til et prosjekt som jeg holder. Har snakket om det i vloggen. Det handler om kjapt og kort og enkelt og greit om et fritidshjem for barn mellom barnehagen og skolen, som ikke er, altså, som er for gamle til å gå i barnehagen og for unge til å gå på skole. Siste doneringsdag er 28. november. Da skal vi ha livestream på Facebook. Jeg, Kim Romi og Ramon skal være programledere. Jeg gleder meg synssykt mye til det. Gjerne doner. Vær så snill. Det har vært synssykt hyggelig. Gjerne send en screenshot av at du har gjort det, og så videre. Så kan jeg kanskje... Så svarer jeg. Jeg svarer alle som donerer. Jeg kan slenge et lite klipp som vi tok i forbindelse med programledere.
Breaking news! Giving Tuesday kommer til Norge, og så tenker du sikkert, hva Giving Tuesday for noe? Jo, det en innsamlingsaksjon hvor 63 internettprofiler går sammen med 11 organisasjoner om en innsamling. Gjennom hele november skal de produsere engasjerende og rørende innhold til sine kanaler, og forhåpentligvis revolusjonere måten å gjøre innsamling på. Og det hele ender i en stor feiring den 28. november, hvor vi skal ha en livestream på 5 timer. Vi skal ha YouTuberne der, vi skal ha organisasjonene der, vi skal ha det sykt gøy. Vi blir å ses på Facebook og på YouTube, så følg med i hele november. Men benk deg i sofaen den 28. Følg med på livestreamen. Vi ses! Ja! Yes! Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk en tommel opp, og snakkes vi i neste video. Hejdå!